starte med rallycross. Der skal vi ut på 851, Raymond Hansen blir redd av 15 poeng. Bjørn får han ut på 15 poeng. Thomas Hansen fra Her Raymond Hansen som stikker bort på de første meterne foran Paul Bakken. Nå ser vi Paulsen sliter litt lenger bak der. Og Bakken blir brei og blir treffer Bjørn Kåre Andersen. Så er det Paulsen som avanserer to plasseringer opp på bakstreken. Nå er det bare å se på. Thank you.